Først, leste dere en sak i VG som stod på tirsdag om sexpress i toppidretten? Der hvor en del idrettsjenter uttalte seg om sexfokusering blant idrettsledere og kollegaer. En av dem som uttalte seg i den saken der, det er håndballspiller Bente Rognli. Og vi kan se hva hun Bente sier. Dette er krisemaksimering. I løpet av mine 4 år som håndballproff så har jeg aldri merket ubehageligheter fra noen i idrettsmiljøet. Vel, jeg må bare si til henne Bente om vi kan få lagt ut bildet av henne Bente igjen. Få se på henne. Det er kanskje på tide å innse at grunnen til at ikke du har merket noe til sexpress er at du ikke akkurat ser ut som noe fruktfat. Det er mulig du kan få publikum til å reise på tribunene, men jeg tviler på at du kan få så jævla mye annet til å reise seg. Hvem vil ligge med en kjæring som mest av alt ser ut som han der sjåføren til sjeiken i Flåklypa Grand Prix? Om du vil oppleve sexpress, så foreslår jeg at du tar turen ned til dyreparken i Kristiansand og stapper noe Viagra i Jan Julius. Det hjelper ikke med spretten i rumpen og trynet ditt ser ut som kroppens største lukkemuskel. Den er kanskje ikke byens beste orkester, men du skal litt lenge etter mer spilleglede. Jeg snakker ikke om The Similis, men om husbandet våres, Paul Dahls Orkester.